Bodø-Glimt blendet hele fotball-Norge med sin fantastiske sesong i 2020. Dette ble lagt merke til også utenfor fotballens korridorer. Følg med her. Da kan vi gratulere Bodø-Glimt med prisen for årets sponsorat, Frode. Nei. Jo. Er du tuller nå? Nei, det var jo utrolig... Nå ble jeg nu sier. Jeg var utrolig overrasket. Ja, det var utrolig artig. Er det... Ja, ok. Men det var så mange andre gode aktører med, så nå ble jeg nu bare veldig satt ut. Ja, hva skal man si da? Det var, jeg sto og hørte på de ordene, som du sa, og det har vært jobbet mye for, av mange i... Ja, i 2,5 år. Jeg blir litt rørt også, fordi at der, vi er... Ja, når vi startet ut i november 2018, så visste vi jo egentlig ikke hva vi gikk løs på. Vi bare syntes at det var så utrolig viktig at klubben kunne klare å ta et større samfunnsansvar enn tidligere, og at vi kunne være mer relevant for partnerne og samfunnslivet rundt oss. Og det vi gjorde var jo å bygge om partnerprogrammet vårt fra mer sånn tradisjonell tenkning med logoeksponering, så tenkte vi mer å være en møteplass, en kommunikasjonsplattform for fremtidige bærekraftige løsninger, og det har vært en sånn organisk reise hvor vi, ja, plutselig så står vi her med en pris. Yeah! Eliteserien gratulerer Bodø-Glimt med seieren i årets sponsorat 2020. Vi er veldig stolte av dere.